alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og det her er nok en mat på lørdag-video. I denne videoen her så skal vi lage noe jeg og Pia har kommet opp med helt selv. Mest Pia, skal jeg være helt ærlig. Og det er en chili-inspirert gryte-type ting. Og den er vegansk, fordi vi lever jo som veganere denne uka her. Eller har levd denne uka her. Dere ser noe på lørdag. Men uansett, vi skal hoppe rett i det, for det er en del ingredienser, og så skal vi bare sette i gang. Det første du trenger er noe å steke grønnsakene i. Så er det to med hakka tomater, litt grann sterk ketchup, salt, pepper, chilipulver og hvitløkspulver. Så vi kokte røde linser, brown rice pasta, løk, det er to små løk, grønnkål, fire stenger med stangselleri, fem små gulrøtter og en pakke med champignon. Det første vi skal gjøre er at vi skal ta litt grann av smørerstatningen vår, selv hva jeg skal kalle det. Dette er rapskokos. Og vi skal ha litt sånn i en kjele, og så skal vi ha opp i gulrøttene, stangsellerien, og soppen og løken. Oppå der har jeg også litt grann salt, ikke mye. Og litt grann pepper. Så skal det her få lov til å steke sammen litt grann, bare for at det begynner å mørnes, alt det på si. Og så skal vi ha opp i tomatene. Da har jeg oppi første boksen med tomater. Og så rører vi det inn. Da fikk lyden en annen lyd. Ja. Og så har jeg oppi mer tomater. Oppi her nå så tar jeg også litt av den sterke ketchupen. Cirka 3 spiseskjeer skal vi ha oppi. Rører vi inn det. Så har vi oppi hvitløkspulver. Så mye som man har lyst til. Og chilipulver. Nå skal den her få lov til å stå sånn at tomatene blir ordentlig varme. Og så skal vi røre inn det siste. Da har vi oppi, det her er 1 dl med røde linser som er da kokt i 3 dl vann. Så bare har vi de oppi. Linser er en veldig fin kilde til protein. Og jeg har aldri smakt det før, så derfor så dukker vi opp i det. Og det blander seg jo veldig fint med resten av gryta, så det her er ikke noe vi kommer til å merke sånn sett, tror jeg. Så tar vi da opp i brown rice pasta, som også er helt uten dyreprodukter. Jeg tror jeg bomma. Nei, holdt ikke i gryta. Så skal den her stå bare et par minutter til, og så skal vi ha opp i grønnkorn helt til slutt. Grønnkål er jo veldig, veldig sunt. Og grønnkålen liker vi best når ikke liksom får kokt seg helt ned, så den skal bare blandes inn, og så er egentlig chilien ferdig. Da er chilien vår ferdig. Vi skal ha med den her til mamma og spise, men jeg tenkte jeg skulle jo smake nå. Bare sånn for å ha smakt på kamera. Dette blir varmt, så blås. Ikke for sterk, men du kjenner chilien. Og bare veldig, veldig god. Vi har også funnet noen rundstykker som ikke er lagd med noe egg eller melk eller smør eller noen ting. Som vi skal ta med så vi kan ha litt rundstykker til. Veldig godt. Send oss gjerne et bilde hvis dere lager den her og fortell oss hva dere syns om den. Jeg syns den er veldig god, så jeg syns den er veldig verdt å lage da. Men det er kanskje bare meg. Tusen takk for at dere så på. Kom igjen i morgen for en ny video, og så snakkes vi. Ha det!